Hei, årets julehilsen fra Varhaug idrettslag her. Dette året har vært et år med oppturer og noen nedturer. Vi klarer nok ikke å oppsummere 2019 uten å tenke på den dagen i mai når Rino Haugen, vaktmesteren, ikke vakna. Det har vært et savn, og vi merker det spesielt på de små tingene som bare ble gjort. 2019 har vært et år med mange oppturer. Og jeg har lyst til å nevne at vi har et medlemstall som er skyhøyt i forhold til antall innbyggere i bygda. Vi har 1700 medlemmer. Altså over 50% av bygdas befolkning er av en eller annen måte engasjert i idrettslag, og det er vi grevende stolte av. Vi har et idrettslag som tilbyr en vanvittig bredde av aktiviteter, og vi heier på allsidighet i Varhaug IL. Vi heier på at folk og barn og unge skal få kunne gå på så mye som mulig, så lenge som mulig. Og det er vi stolte av. I tillegg til at vi har mye aktivitet på det sportslige, så står vi nå på nok en byggeplass. Bak meg nå er vi i gang med en ny tribune. En tribune som skal være en sosial arena, både før kamp, i pausene og etter kamp. Og vi gleder oss til kjempemye til den står klart til sesongstart neste år. Vi har også ferdigstilt aktivitetsparken som vi snakket om sist julehilsen. Den stod klar i april og ble åpnet av Drillo. Og når Drillo sier at dette må være Norges råeste idrettslag, så er jeg helt enig med han. Dette må være et av Norges råeste idrettslag. Vi er et idrettslag som tør å tenke fremover. Vi er et idrettslag som ønsker å gå en retning så folk kan kjenne seg igjen i. Og igjen i verdiene alltid blir sammen. Og vi har lagt et ark, en plansje, og vi har brukt mange timer i lag med gruppestyrene og hovedstyret, og sagt at vi skal være Norges råeste idrettslag. Og bak dette så ligger det en del punkt som skal vise veien Varhaug idrettslag skal gå i året fremover. Dette er et arbeid som er kjempeviktig for hele idrettslaget, både internt og eksternt, og noe vi kommer til å arbeide mye videre med i 2020. I tillegg til å ha et idrettslag fullt av aktivitet, så tenker vi utover idrettslaget sine grenser. Vi arbeider i lag med kommune og mottak, semi-stasjonen, rockteam, klatring og en haug med andre frivillige organisasjoner som får lov å bruke idrettslaget utenom det som går på aktivitet. Det å være en aktør som tårer å ta et større samfunnsansvar, det er vi stolte av å kunne være. Og det er et arbeid som vi tar seriøst, og et arbeid som vi vil bygge enda mer på i året fremover. Så til slutt så vil jeg takke alle frivillige, alle medlemmer og ikke minst alle samarbeidspartnere og sponsorer som gjør det mulig, å ha den aktiviteten som er her oppe. Vi er helt avhengige av hver og en av dere. Så på vegne av hele Varhaug IL og ikke minst hele Varhaug, tusen takk skal dere ha, og...